Hej, detta är en Windows 10 tips och tricks video. Och nu ska jag visa dig hur du kan customize startmenyn som första tips. Du kan här kan du för exempel här ser du det spel och utforskar ting jag ofta brukar. Detta kan du redigera på helt själv. Sånn som hvis vi söker på Internet Explorer eller IE och så trycker vi på fest till start, så vill den nå feste till start. Så vil den feste start, så hvis du går tilbake på start, navn i gruppe, så bare skriver du, kan du skrive et eller annet du har lyst til å skrive, så skriver du, jeg skriver for eksempel root, og da har du Internet Explorer der, så kan du gjøre Internet Explorer-kode mindre eller større, helt avhengig av hva du måtte ønske. Og så kan vi gå over til neste tips, som å gå på innstillinger, og så det å gå på Windows Updates, og så går du på avansert oppdateringer, og så kan du bytte her om fra, om du vil ha automatisk, som navnfaltet til varsel om planlagt, om planlegging av oppstart, og da vil du få sånn beskjed foran av Windows at nå kommer oppdateringer. Og så kan du filme applikasjoner i Windows, sånn som Internet Explorer, hvis du går inn på Internet Explorer, som et eksempel. Nå var det et spørsmål nettside som jeg kom opp med, så da holder du inn Windows G-knappen, og så spør den, vil du åpne spilladen? Ja, dette er spillet, sånn at det egentlig ikke er det. Og her kan du ta et skjermbilde med å trykke Windows-tasten, Alt pluss Print Screen, da får du skjermbildet. Eller du kan trykke Start Opptak, som Windows-tasten, og Alt pluss Alt R. Og så starter du da opptaket. Eller du kan gå inn på innstillinger, og så kan du endre på hvor filen skal lagres og sånne ting. Så kan du også kontakte kundeservice i Windows, hvis du for eksempel lurer på når PC-en din går ut, eller om det er noen ny oppdatering på PC-en din, så kan du gå inn på kontakt, kundestøtte. Så kommer du inn her, og så her står det hva PC-en din, hvilke produkter PC-en din har, så trykker jeg, så kommer jeg inn på nettsiden til, og så kan du trykke på for eksempel få hjelp med konto, fakturering, og da kan du trykke på Skype, Windows Phone, Xbox, eller hva du måtte ønske. Samme her, så bare trykker du for eksempel på Internet Explorer. Også konfigurasjoner, teknisk støtte. Så står det en liten FAQ om hvordan du gjør forskjellige ting. Og så er det offline nedlastning av kart. Så hvis du da søker på kart, du kan også komme til søkemenyen med å trykke Windows, og så S, da kommer du til søketasten. Sånn som nå, så vil jeg vite kart til Bergen, da trykker jeg på last ned eller oppdater kart. Og så trykker jeg på last ned kart, og her er det sånn om kartskatter, så er det automatisk forbruksmåler. Så dette er altså hvis du har mobillater på. Så hvis du slår på den her, så bruker du da mobillateren din. Så hvis du laster ned kart, så tar vi for eksempel Europa. Oh my god. Norge. Alright. Sånn. Vi fortsetter med alle kartene er lukket. Ja, så jeg må lukke det kartprogrammet, siden jeg hadde det åpent. Oi. Energidrikken kikker inn. Sånn, og da må bare vente til kartet er ferdig nedlastet. Norge er et stort land, så dette kan ta sin tid. Så vi kan bare ha den oppe i bakgrunnen. Og så kan vi gå til personalisering, som under innstillinger, personalisering. Og her kan du endre farge, for eksempel. Bare lukke inn til Explorer, sånn at jeg kan vise eksempler. Så ser jeg bildet av Alienware-logoen og rød tema, men du kan ha for eksempel bildet av som bakgrunnsbildet av natur, eller hva nå ender på det, en dame som jogger på stranda.
Og så hvis du da går inn på farger, siden nå ser du fargene her, skifte til brun, oransje-ish, jeg tror jeg vil si lysebrun-ish, men jeg kan diskutere hva den fargen er. Og så her kan du velge om du skal ta, velge automatisk utredd farge fra bakgrunnen, sånn som den fargen jeg får nå. Og hvis jeg slår den av, så kan jeg for eksempel si at jeg vil ha rosa. Så nå ser du at den siden her er rosa, at det er rosa fargene jeg trykker på her. Men jeg synes ikke noe særlig om det, så jeg liker å ha automatisk på. Og så kan du velge om staken din skal være gjennomsiktig eller ikke. Sånn som nå er gjennomsiktighet på, nå er gjennomsiktighet av. Og så kan du vise farger på staken i en oppgavelinje. Ja. Så da får du samme farge som det du valgte øverst her. Eller automatisk av bakgrunnen din også. Hvis du for eksempel har rød bakgrunn, så blir det rød farge og så videre. Men det er ikke jeg oppe. Så da går vi av. Da er vi ferdig. Da er jeg ferdig med trinn 8. Nei, trinn 7. Og så er det feste innstillinger til startmenyen. Og det er ganske enkelt. Da høyre klikker du, så trykker du på fest til start. Og da trykker du på Windows-tasten. Jeg trykker på Windows-tasten. Og så ser du at det står farger. Et nyttig tips. Hvis du liker å tulle med farger ofte, så er jo det et fint tips. Og så kan du fjerne den, endre størrelsen. Det er ikke ved et dynamisk filter som jeg ikke husker hva er. Tror det er når du åpner. Jeg tror det er det som er greia. Dynamisk filter kan bare være på. Og så kan du finne ut hva som tar opp plass hvis du går inn på system. Lagring. Så ser du at jeg har brukt så mye, og så hvis du trykker på denne PC-en, eller C, eller det kan, her kan det komme opp i forskjellig for deg, men siden jeg bruker en laptop, så kommer dette opp, og her ser du sånn, hvor mye totalt programmer og spill har brukt, det er ganske mye, og så hvis vi tar går inn her, så kan det for eksempel, sånn er det, her står det også GTA tar mest plass av alle spillene på PC-en, men hvis jeg vil vite hvor mye Life is Strange tar, så bare søker jeg på Life is Strange, og så bare Life is Strange har 8 GB. Ja, kult. Så da kan du slette ting som bruker en del plass, så da kan du se hva som bruker mest plass. Sånn som hos meg, så bruker GTA mest plass, så så, ja, og så har du jo skrivebord da, så hvis du trykker på nytt skrivebord her, så åpner du for eksempel, hvis jeg åpner Firefox her. Jeg har ikke åpnet Firefox på en Zoom, så dette kan ta sin tid. Og så hvis du åpner Firefox her, så kan du for eksempel gå tilbake på det andre skrivebordet, og så kan du jobbe med noe helt annet, eller ha spillapplikasjoner. Jeg tror faktisk kommer jeg ikke noe nett allerede. Men ja. Da får du også se det action-sjekket da. Jo, jeg har veldig godt ennå. Nei, skal ikke klikke på noen video? Nei. Så da tror jeg dette var det jeg hadde for denne videoen. Og så kan du selvfølgelig, er det en del hurtigtaster som jeg skal legge til nå som jeg redigerer videoen, så skal jeg legge til hurtigtaster på hvordan du får gjort forskjellige ting. Så jeg håper du likte videoen, tusen takk for at du så på, og ha det bra! Og ja, jeg glemte dette.